Kjære, den på? Ja. Kjære alle sammen, velkommen til hver og en av dere. Dere alle sammen spesielt inviterte, og det utrolig hyggelig å se dere her, til denne konferansen som Agenda arrangerer sammen med LIM. Synes vi veldig, veldig hyggelig. Ja. Dana skal få si litt snart. Jeg skal bare si litt først. Vi liker jo å tenke at Norge verdens beste land for likestilling. Og vi kårer høyt og fint på veldig mange rangeringer og målinger. Men vi vet at vi ikke i mål her heller. For det ene så det jo tallenes tale klare. Kvinner tjener betydelig mindre enn menn. MeToo-kampanjen har vist at kvinner i alle samfunnslag ble utsatt for trakassering på jobb og andre steder. Men det kanskje det aller største og viktigste likestillingsproblemet vi har i Norge, det handler om ekstrem sosial kontroll, og det handler om æresvold. Det et tema som, hvis jeg kan snakke for meg selv, jeg ikke har skjønt og visst og forstått nok om før. Jeg har ikke skjønt hvor stort det var, hvor omfattende det var og hvor ille det var. Det tror jeg gjelder for ganske mange av oss. Det kan vi ikke si lenger. Og det fordi det en del veldig modige jenter og kvinner som har kommet ut og fortalt og fått oss til å forstå og se hva som foregår. Og med kunnskap så følger ansvar. Nå vet vi. Da kan vi ikke la det fortsette. Sånn kan vi rett og slett ikke ha det. Og det grunnen til at vi sammen skal har laget denne konferansen. Fordi at nå vet vi nok til å begynne å jobbe. Og derfor så har vi invitert dere som sitter her i rommet i dag, som noen av de i Norge som kan mest og har og vet mest. Og dere skal få lov til å sitte og lytte litt først. Men så skal dere jobbe. Det planen. Vi vil virkelig bruke kompetansen deres, erfaringen deres, til å komme opp med gode, konkrete forslag som skal bli til politikk, og som skal være med å endre livene til barn, kvinner og menn som bor i Norge. Så det rett og slett ambisjonen for dagen. Så da vil jeg veldig gjerne gi ordet til Dana. Takk, Marte. Da vil jeg bare begynne med å si at vi har, eller jeg personlig i hvert fall, har hatt en sånn ryggmargsrefleks etter jeg begynte å jobbe med dette. Og det gikk liksom veldig opp for meg når jeg tenkte, ja, vi har, som Marte sier, vi har et godt land å leve i, og alle angivelig fri. Men så tenkte jeg litt på, ja, hva betyr egentlig dette her frihetsbegrepet? Kan vi egentlig ta på oss det og si at vi fri, men ikke alle fri? Og det ikke noe vi kan forhandle på. Enten så vi alle fri, eller så ingen fri. Det liksom ikke sånn, ja, vi etnisk norske fri, men så var det jo de der stakka søstrene våre. Så vi tar denne kampen på vegne av alle. Bare for å ta litt sånn, informasjon. Konferansen blir streamet, sånn at dere vet at dere, ikke kanskje så mye dere, men vi som på scenen, blir sendt live. Toalettene og sånn der ute. Og for de som skal holde innlegg, så hadde det vært veldig hyggelig hvis dere kunne skrive lyden på telefonen. For det veldig forstyrrende når telefonen ringer. En oppfordring fra Thor at gjerne del dette streamingen på sosiale medier, så vi kan, dere håndplukket, vi hadde ikke plass til å ha 500-600 mennesker, men vi vil gjerne nå ut til flest mulig, for budskapet vårt vil vi gjerne at flest mulig skal få med seg. Så gjerne, gjerne del streaming-linken for oss. Da vil jeg rett og slett bare ta videre det Marte sa, og understreke alvoret i problematikken. Mens vi står her og prater om dette, så foregår det urett mot disse individene. Friheten deres blir frarøvet, og det skjer akkurat nå, i dette øyeblikket. Så vi kan godt si det trygge her, men det mange jenter der ute som ikke trygge. Så da kan vi på en måte ikke si det her med god samvittighet. Som dere skjønner, så tida inne, og vi har ingen liv eller tid å miste. Det er selvfølgelig foregått mye arbeid. Denne kampen ble startet for noen 10 år tilbake. Masse er blitt gjort. Men det skjer nye ting hele veien, nye metoder, det dukker opp nye versjoner av sosial kontroll. Vi opplever æresvold, æresdrap hele veien, så dette problemet har vi ikke fått tatt enda. Og vi gir oss ikke før vi ferdige. Og så vil jeg si at litt om dere som sitter her. Vi kan godt ta kampen en og en, vi minoritetskvinner, masse flotte damer som med oss i denne kampen, men vi trenger alle dere. Alle dere, den kompetansen dere sitter på, alle erfaringene, alt dere kan og ikke kan og vil lære, det må vi kunne dele. Ikke bare her i dette rommet, men også på kryss og tvers av landegrenser, for dette ikke et norsk fenomen. Dette skjer overalt. Og hvis vi klarer å finne nøkkel her, så dette noe vi kan videreformidle til våre land som vi ønsker å samarbeide med.
I den anledning så vil jeg jo si at vi har med oss den kanadiske ambassaden, og vi har med oss den amerikanske ambassaden, så dette løfter vi på et diplomatisk nivå. Det som kanskje til vår glede, det at dette nå på dagsorden, det jo selvfølgelig fordi trykket større, og vi ser at det mye mer problemer med det, men nå det tverrpolitiske enighet om det, det jo absolutt til vår glede, det tverrorganisatorisk, alle skjønner at dette et problem, og vi ser jo at dette et ledd i integreringsarbeidet, så vi nødt til å ta det. Jeg vet ikke om jeg skal si så veldig mye mer, jeg kan si litt om det arbeidet. Vi ønsker ikke bare å prate om det, for vi har håp. Vi tror uten håp så kommer vi ikke noe vei. Og håpet vårt vil vi gjerne gjøre om til tiltakspunkter som vi vil gjerne levere til våre folkevalgte. Og det der vi tror arbeidet må først begynne og implementeres ned til alle oss. Da tror jeg rett og slett jeg skal bare sette det i gang. Første innleder har vært med og visualisert denne problematikken for oss. De fleste av oss har bare hørt og lest om det. Men Iram Haq har lavd en fantastisk film, kjempesterk. Jeg grein gjennom hele filmen. Jeg tror egentlig alle i salen grein. Og det er selvfølgelig for det er trist å se hva som skjer, men en skjønner faktisk at dette skjer i naboleiligheten din. Du trenger ikke å være i Pakistan eller i Iran eller i Afghanistan. Dette skjer i Norge, det skjer på Oslo Vest, det skjer på Oslo Øst, det skjer overalt. Og det skjer i naborommet. Og vi er nødt til å ta tag i det. Marte, du skal få gleden av å intervjue Iram, så da bare overleder jeg dette til dere. Takk skal du ha. Tusen takk. Først skal vi se på film. Da snurrer vi den. Gratulerer med dagen, pappa! Hey! Min datter! Kom igjen! Hvor skal du? Jeg må stikke noe her. Hva har jeg tenkt om ikke der? Hva skal jeg se seg til meg? Ja, da kan du komme. ऐसी सजा देता वरना हम तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे हम कहां जा रहे हैं पापा हम कहां जा रहे हैं वैसे सब इंतजाम हो गया मिस्टर क्या इंतजाम पापा से गले नहीं मिलोगी मैं सिर्फ तुम्हारा तुम्हारे अच्छा चाहता हूं अब तुम हमारी ही एक बेटी हो तुम मेरी सब कुछ हो Kjære Iram, kom opp på scenen. Det var litt lyst i begynnelsen, men jeg tror egentlig alle her i salen har sett filmen fra før. Var dere ikke det? Ja. Så det var et fint gjensyn. Det var i tillegg til å være en veldig god film, så det jo en veldig viktig film. Og det ikke den første filmen du har laget. Iram har jo da laget, dette den andre spillefilmen, og har laget to kortfilmer. Den forrige spillefilmen var Oscar-kandidat, og denne filmen har allerede vunnet to priser. Så du begynner jo virkelig å bli internasjonalt eksportvare for Norge. Det er utrolig kult, og i tillegg til at det er bra, så er det også veldig, veldig viktige filmer. Kan du si litt om hvorfor du har laget denne? Jeg tar denne. Grunnen til at jeg... Altså, denne filmen hadde jeg lyst til å lage
veldig, veldig lenge siden jeg var ganske ung, så ville jeg fortelle denne fortellingen. Jeg visste bare ikke hvordan jeg skulle angripe det. Og jeg visste at jeg trengte å bli moden nok og få mot nok til å våge å fortelle denne historien på en måte som var mer nyansert og ikke ble en sånn tabloid forside. Hvor vi forstod hvordan foreldrene er fanget, like mye som Nisha er fanget. Alle er fanget, og alle er hverandres fangevoktere og alle, av sosial kontroll. Da. Og jeg har jo funnet inspirasjon til denne historien fra eget liv. Det er jo ikke en til en min fortelling. Jeg har diktet selv, men jeg har også vært kidnappet til Pakistan og bodd der et år ufrivillig. Og så har jeg da hatt en lang reise oppi dette her, hvor min far ba om unnskyldning etter 25 år. Han lå for døden 10 måneder før han døde. Så ble vi venner og ble veldig nære, og jeg lærte å forstå hva som foregikk oppi hodet hans den gang da jeg var ung. Jeg fikk muligheten til å møte en mann som ikke var like stolt lenger, og kunne snakke om det som hadde ført til at han handlet som han gjorde. Og det var jo en mann som ikke var integrert. En mann som måtte tjene penger og brødfø familien sin i Norge og Pakistan. Og det gjorde jo til at han ikke var integrert. Og det var også da veldig skremmende når datteren hans var der ute og var i ferd med å bli en kvinne. Og det norske samfunnet virket veldig, veldig skummelt. Ja, fordi at det at du måtte bli moden først, det sier noe om at du var ganske sint før, antagelig. Ja, jeg var veldig sint. Jeg skrev jo manuset som en sint ung kvinne en gang, og på tidlig stadie, og da fikk jeg beskjed om å prøve å se et annet perspektiv også. Og det var egentlig veldig spennende for min egen del og for min egen utvikling som menneske, det å kunne prøve å se ting fra på en måte overgripers perspektiv da, i denne sammenheng, og kunne møte det med forståelse, samtidig som man kan si at det her er ikke greit, samtidig som man kan forstå hva er mekanismene bak, hvorfor gjør disse menneskene de tingene de gjør. Det ble en veldig spennende, altså jeg forstod det på et eller annet plan, men allikevel så var det det der å kunne sette ord på det og visualisere det, som ble min nye utfordring da. Så det ble en lang reise, det å lage denne filmen, også for meg selv som menneske. For din jobb har jo først og fremst vært å forklare og vise hva det er som skjer. Men det jeg lurer litt på er jo også hva du tenker av. Nå skal vi sitte her i dag og prøve å finne noen løsninger. For det handler jo på en måte om to ting. Det handler jo både om selvfølgelig at vi skal ha et hjelpeapparat som fungerer bedre. Jeg ble, som sikkert alle andre her, utrolig irritert på de fra barnevernet i det møtet. Liksom hvor hjelpesløst og hvor tafatt det var. Så det er klart at det er sikkert en del vi kan gjøre der. Men det andre handler jo også, som det du var litt inne på, var problemet starter jo ikke der. Problemet starter jo i de familiene hvor dette skjer, eller det miljøet der dette skjer. Og hva kan vi gjøre med det? Har du noen tanker om det? Ja, så jeg tenker jo det der å, altså en ting er jo integrering selvfølgelig, og det å komme i gang med dialog og brobygging og, mellom foreldre og barn, det tenker jeg er viktig. Det å invitere foreldrene inn i samtale, og tenker at mange unge mennesker er jo utsatt for sosial kontroll, som ikke er klar over at de er utsatt for sosial kontroll. Belyse hva er det som er sosial kontroll, og hva er det som er vanlig grensesetting. Det tenker jeg er ganske viktig for unge mennesker å forstå. Jeg har jo vist denne filmen til veldig mange unge mennesker på forskjellige skoler nå, flere tusen kanskje, og veldig mange kommer jo bort og sier at de kjenner seg igjen, men så er det jo en del som går i forsvar og sier sånn, ja, men synes du ikke hun gjør en del feil ting? Og da blir jeg ganske overrasket når unge mennesker sier det. Og det der å glatte over problemene, det å være redd for å bli stemplet som rasist fordi du tar opp noe som er tabubelagt, det synes jeg er veldig trist da. Så det er veldig viktig at man kan snakke om det som er ukultur i ulike kulturer og ulike minoriteter som opplever da. Kjempeviktig. Det du var da, du er blitt, du er ikke så gammel som meg da, men vi er fra samme skole. For Stovner. Det var veldig morsomt. Okay. Vi har gått på Haugestad begge to. Men da du var 14, så ble du kidnappet til Pakistan. Hvis du hadde gått på Haugestad i dag og vært 14, ville det vært annerledes nå?
Det er et godt spørsmål. Det som var så interessant når jeg skrev dette manuset, så stilte jeg meg mange ganger spørsmål. Ja, men er dette her aktuelt i dag? Eller er det liksom laget en sånn film om hva som skjedde på 90-tallet? Og dessverre så er det jo aktuelt. Det viser jo veldig mange ting i media i dag, og tall og ja, dessverre. Både det og æresdrapsforsøk hadde vi jo for litt siden. Så ja, det er aktuelt ennå. Det er i hvert fall derfor vi er her. Hva håper du å oppnå med filmen? Jeg håper i hvert fall sånne ting som dette her, at vi sitter her og kan snakke om disse problemene, og at unge mennesker blir belyst, og at jeg ønsker aller helst at disse foreldrene kommer seg på kino og ser seg selv litt utenifra, og kan liksom se hvilke smerter de påfører barna sine. For det er vel ikke det foreldre ønsker, uansett hvor de kommer fra. De er jo glad i barna sine. Men når man er så redd, alle ønsker å tilhøre noen. Alle ønsker å bli likt, og aller helst elsket. Og når du da ikke tilhører storsamfunnet, du tilhører et mindre miljø, og barnet ditt setter deg og gruppen din, familien din, i en posisjon som gjør at du faller utenfor det lille miljøet du tilhører, så står du så utrolig alene og sårbar, og man blir så redd. Man blir så full av frykt for at noe skal gå galt, at datteren din skal ødelegge for dem og henne. Altså man tenker mer gruppementalitet i forhold til altså i Pakistan og andre med mange med lignende bakgrunn da, tenker jo ofte i grupper i stedet for enkeltindividet som vi gjør her, og det går litt i krasj med den kulturen som jeg har vokst opp med da, og både ha det norske og det pakistanske med meg. Tusen takk, Iram. Det har vært tusen takk for alt du har gjort, for filmene, for hvordan du er med og gjør alle klokere, og tusen takk for at du kom hit i dag. Takk skal du ha. Gi en god applaus. Jeg må jo bare si tusen takk. Iram er en av pionerene i dette arbeidet. Og det er ikke lett å dele personlige historier. Hun har ikke bare delt det, men hun har faktisk lavet en film av det. Så det er liksom, her blottlegger du hele sjela di for å redde andre mennesker, og det skal vi bare bøye oss i støvet for. Jeg vil bare gå videre, fordi vi har ikke så god tid, og hele poenget er at vi skal faktisk ha tid til å jobbe i dag. Så jeg sier bare kort tusen takk. Det er sterkt, det er smertefullt, men det er helt nødvendig. Neste innleder er kanskje den kvinnen som har stått og gått fram som et kroneksempel og har gitt håp til mange av disse jentene. Meg selv inkludert. Hun er samfunnsdebattant, hun er forfatter, aktivist, en god venn, og jeg er veldig glad i. Shabana Rehman, hun stiller alltid opp med energi, pågangsmod, og for veldig mange av oss som jobber i dette feltet så er det veldig dystert, men hun klarer alltid å få litt humor i det, og det trenger vi. Mest av alt så har hun erfaring og kompetanse som er sårt trengt i dette arbeidet. Og nå er hun også blitt leder for Født Fri, som ble vedtatt nå på Stortinget. Eller vi fikk i hvert fall midler. Vær så god, Shabana. Tusen takk. Tusen takk. Ja, jeg funker mikken. Funker med satt i salen i hvert fall, men nå tar den. Funker lenger, da tar jeg den, ja. Tusen takk, og takk til dere som har arrangert denne konferansen. Det kan rett og slett ikke bli nok av slike konferanser. Det er en ny tid nå. Det blir produsert filmer, analyser, kronikker, bøker, og med en like stor selvfølgelighet som alle andre problemstillinger vi tar opp i samfunnet vårt i fellesskap. Ja, jeg er fersk leder av Født Fri, en helt nyetablert stiftelse, men det er en gammel kamp. Det er det. Og vi har kjempet denne i årevis, og jeg kan ikke beskrive hvilken glede og takknemlighet vi føler når vi også i vår egen levetid erfarer at en ny generasjon også er kommet på banen med for eksempel de skamløse og mange andre samfunnsdebattanter som fører denne kampen enda mer konkret, enda mer nyansert i å definere, og som de også selv har sagt, i dette kartleggingsarbeidet med hva det er vi har med å gjøre. Men stiftelsen Født Fri er stiftet av voksne kvinner, meg, Iram Haq og Amal Aden,
Vi er voksne mennesker med erfaring og innsikt i problematikken. Vi er mennesker som ikke har latt oss mobbe, true eller skremme til taushet. Men det er noe som er enda viktigere. Vi har heller ikke latt noen ta fra oss livsgleden vår, humoren vår og kreativiteten vår. Alle de som drømmer om frihet, drømmer jo ikke om å være aktivister. Det er ingen ting man egentlig skulle unne noen. Men vi skal vare livet ut, vi skal det. Vi drømmer ikke om å leve på skjult adresse. Det er ingen av aktivistene som drømmer om å leve isolert. Vi vil være en del av samfunnet. Vi vil være med å bidra. Bidra med noe som er det mest naturligste ved det å være et menneske. Frihetslengsel. Et sosialt liv. Venner. Familien vår. Mennesker vi kan være glad i. Partner vi har valgt seg. Folk vi kan kalle våre egne. Og være frie til å finne den flokken vi føler oss mest hjemme i. Da jeg startet som aktivist for mange år siden, så ble jeg presentert med overskrifter i mediene. Hun går ut mot sine egne. Jeg korrigerte alltid journalistene. Nei, vi går ut for våre egne. Det gjelder alle samfunnsdebattanter som skriver og presser frem mer åpenhet rundt denne problematikken. For at vi skal forstå, vi skal reagere, og fordi den kulturen som velger ikke-vold som en løsning, som velger samtale, som velger frihet fremfor juling, det er den kulturen som binder oss alle sammen. Binder oss med hverandre, med vår menneskelighet. Vi står mellom voldskulturen og ikke-voldskulturen. Og konflikter, de kan oppstå i de beste familier. Og det er ikke på krisesentrene konflikter oppstår. Og det er en av de andre tingene jeg har fått høre opp gjennom min tid som aktivist. Hvorfor må du snakke om det ute i samfunnet? Kan ikke du gå og snakke i krisesentrene der hvor problemet er? Men vi vet at det er ute i samfunnet. Og det er frihetens kultur som er vår kultur. Frihet fra vold, undertrykkelse og forfølgelse. Så, vi har samlet oss her i dag fordi ingen av oss sitter og venter på at det skal skje noe magisk. At voldskulturen skal falle helt av seg selv. Det skjer ikke. De risikerer å reprodusere seg selv. Holdninger. Ikke bare hos den eldre generasjonen, men også hos de yngre. Forskjellige typer holdninger hos jenter og gutter. Og det å leve opp til forventningene i de forskjellige kjønnsrollene, som egentlig skal bare redusere det. For en del år siden så vakte en pakistansk familiefar internasjonal oppsikt da han henrettet alle sine 5 døtre, fordi eldstedatteren ble beskyldt for å være umoralsk. Alt hun hadde gjort var å skille seg. Jeg går gjerne med på at denne faren var psykisk ustabil, at det må ha vært noe i hans psyke som gjør han til en drapsmann. Men hvorfor ble alle jentene drept og stilt kollektivt til ansvar for en kulturell og kanskje også religiøst begrunnet beskyldning bare om umoralskhet hos én datter? Faren sto frem og snakket om dette i pressen. Ironisk nok så klarte han å sette ord på det han som en ærbar mann følte seg nødt til. At han følte seg nødt til å bli en drapsmann. Han fortalte. Hvis gruppepresset ikke hadde vært der, frykten for å bli utstøtt fra samfunnet og miste sosial anseelse, ville ikke en far sett seg nødt til å gi en datter dødsdom. Med den begrunnelse at hun utsatte familien for sosial død ved å velge sitt eget liv. Alle de som blir oppdratt med den type mentalitet, til tross for alle sjokkene, fornektelsen og frykten for stigmatisering, de må si det som det er. Vi har et problem, og vi klarer ikke å løse dette alene.
Drapet på svenske Fadime som ble drept av sin far ble omtalt som æresdrap og rystet hele Norden. Fadime var en kjent samfunnsdebattant. Og hun hadde varslet om sin egen dødsdom. I mange år var vi flere som forsøkte å forklare at vi har å gjøre med et menneskesyn som dreper. Et kvinnesyn som dreper. I 2006 så skjedde det et trippeldrap i Norge som stoppet de som forsøkte å kneble varslerne i Norge. En ufattelig stor familietragedie. En bror tok livet av sine tre søstre. Disse drapene førte for første gang i min offentlige virksomhet til at flere fra minoritetsmiljøene som tidligere ikke tok kontakt med meg, gjorde det. Mange var redde. De var veldig, veldig fortvilte. Hva var dette for noe? Mange hadde levd i fornektelse. Mange var mer redd for stigmatiseringen enn slik offentlig debatt og forsøk på å sammen i fellesskap finne løsninger, hva det kunne føre til. Av holdninger, av også dem. Men nå gikk det opp for veldig mange at dette var alvorlig. Vi var forbi det stadiet hvor norsk offentlighet skulle forklare forskjellen mellom æresdrap og sjalusidrap. Vold i nære relasjoner, som vi snakker om her, har en kulturell aspekt vi ikke må se bort ifra. Skal vi redde liv? Det er underkommunisert at i mange av disse tilfellene så kan det også være rusproblematikk. Psykisk helseutfordringer. Hvis broren var så psykisk syk i Kalbakken-drapene som det ble hevdet, ville kanskje noen andre ha blitt skutt og drept før eller siden. Men slik gikk det ikke. Det var hans egne søstre. Ressurssterke jenter som betalte prisen. Jenter som var en del av nærmiljøet, med flere norske venner og veninner. De var typiske, veloppdragende pakistanske jenter. De var ikke spesielt opprørske. De viste lojalitet til sin familie. De kjempet og var midt oppe i verdikampen. Men de sviktet aldri sin familie, slik ærbare pakistanske kvinner skal være. Men de var også moderne jenter. Ikke fordi de bodde i Norge, men fordi de var mennesker av vår tid. Som nevnt, dette kan skje i de beste familier. Også de med god utdannelse og solid økonomi. Det behøver ikke å gå flere generasjoner for at holdninger skal endres og grunnleggende menneskerettigheter respekteres. Jeg legger heller ikke skjult på at det kunne vært meg som ble offer for denne ukulturen, for denne mentaliteten, dette kvinnesynet. Hadde presset på mine brødre vært sterkere, hadde en av dem vært for svak, for syk, hadde foreldrene mine vært pådrivere, hadde jeg kanskje heller ikke vært i live til å kunne stå her i dag. Men jeg har sett forandring skje på en generasjon, uten politiske tvangsordninger, men på grunn av at brødre og søstre snakker sammen. De setter seg ned og snakker sammen. Om frihet, om menneskerettigheter. Et moderne, liberalt og mer likestilt kvinnesyn vil også bidra til at forferdelige, perverterte kontrollmekanismer ikke uten videre kan videreføres. Da må vi kunne stå sammen offentlig. Kvinner og menn vet at presset som er der på grunn av kulturelle skjønnsroller får alvorlige konsekvenser når konflikter dukker opp. Noe de faktisk vil fortsette å gjøre hvis vi ikke gjør noe med det nå. Det er naturlig for mennesker som er vokst opp i et fritt land som vårt å velge sitt eget liv, slik de selv ønsker å leve. Og de vil anstrenge seg for det. Så hvis dette fortsetter å bli undertrykt, så vil volden, så vil problemene fortsette. Vi kan ikke gi oss før humanismen er gått i blodet. Og det er her vi skal begynne. Og i dag som voksen kvinne og mangeårig forkjemper for individets frihet, så vet jeg at det går an. Selv i de beste familier så kan vi endre tankesettet. Vi kan velge andre løsninger enn vold. Vi kan forebygge. De sier det at et æresdrap alltid er egentlig et varslet mord.
som gjerne startet med negativ sosial kontroll i barndommen. Og så eskalerer det når de unge menneskene blir tenåringer og begynner å definere sine liv, sine behov, sin naturlige fødselsrett. Med født fri så ønsker vi å varsle livredning. Det er det vi skal. Vi skal varsle at vi står klare, at vi står sammen, at nå er det en ny tid. Vi er ikke hjemløse på hver vår område og ensomme rundt og skriker ut i mediene og går med voldsalarmer og sitter ensomme etterpå. Født fri skal ikke gå ut og kritisere fordi hvorfor gjorde dere ikke noe før. Født fri skal ikke himle med øynene og si velkommen etter. Det vi skal si, og det vi er, vi skal si velkommen hjem. Alle som kjemper mot negativ sosial kontroll. Velkommen hjem til din fødselsrett. Født fri fra vugge til grav. Det er mulig. Tusen takk. Takk. Tusen takk, Shabana. Vi er veldig glad for at du er med oss, og vi er med dere på Født Fri. Vi kan snakke mye om dette. Vi har masse erfaring og kompetanse, men vi kan ikke få nok kompetanse på feltet. For dette er også et fenomen som er blitt jobbet med i forskermiljøen, og vi trenger også den type formell kompetanse for å kunne vite hvor vi skal sette inn støtet. Hvor er det skoen trykker? Er det foreldre vi skal prate med? Er det barna? Skal vi symptombehandle? Skal vi ta hele svulsten? Hvordan gjør vi dette? Og der trenger vi den formelle kompetansen. Og vi er så heldige at vi har med oss Ragnhild Bjørnbekk fra Politihøgskolen. Jeg er kjempeheldig som har henne som min styreleder i LIM. Så det er ekstra hyggelig at du vil være med oss i dag, Ragnhild. Velkommen opp. Jeg vet ikke, klarer du å... Jeg bare overlader det til deg. Vær så god. Ja. Du bare gir et hint til han når du vil bytte plansje. Ja, jeg har han. Det er... Du kan se når jeg snur på arkene mine. Ja, tusen takk for å få komme hit. Veldig hyggelig. Og så beundrer jeg så disse kreative kunstnerne som lager film, som skriver bøker, som lager teater. Det er de som endrer disse forholdene. Altså, som forskere så kan vi skrive og vi kan formidle, men vi klarer ikke å nå fram til det eksistensielle øyeblikket hvor folk plutselig forstår og endrer seg. Og nå har det kommet en del filmer på feltet. Vi har Diakan, som har laget filmer som er prisbelønt, Emmy-belønt. Vi har Charmin Obeid, som har 2 Oscar og også Emmy-priser, som har tatt opp fenomenet. Og nå har vi også i Norge Irami, og det er og Shabana og mange andre. Og det er disse som bidrar til endring. Så av og til skulle jeg ønske at jeg var kunstner selv. Jeg kunne bidra litt på litt andre måter. Men jeg har kommet bort i æreskulturer og æresrelatert vold i nesten alle forskningsprosjektene som jeg har vært involvert i siden 1995. Og jeg har kommet bort i det på ulike måter. Det mest dominerende feltet som jeg har kommet bort i er i kriminelle gjenger, hvor æreskulturer dyrkes og er veldig tydelige, og hvor de henter inspirasjon fra æreskulturer andre steder. Det er nesten alltid noen personer som er offer for, eller som er involvert i æresvold, som jeg har vært borti. Og det gjelder altså sånn fra 1994 og fram til i dag. Det siste som jeg har vært borti, det er, nå jobber jeg med kvinnelige terrorister, og studiene viser at flere av de kvinnelige selvmordsbomberne har vært kvinner som har fått barn utenfor ekteskap, og som blir presset av familiene sine til å sprenge seg selv. Dermed så
vasker de bort skammen fra ansiktet til familien, og attpåtil så får familien penger for det. De blir ikke martyrer som mennene blir, men de klarer å gjenopprette æren ved å gjøre det. Og det er flere av de kvinnelige selvmordsbomberne som har blitt undersøkt etterpå, som er gravide og ikke gift. Så det er også et felt innenfor dette her. Så det kommer inn på veldig mange ulike områder. Jeg har også vært borte i det fordi jeg har jobbet terapeutisk ved siden av forskningen min. Det er nødvendig når jeg jobber med sånne ting. Og da har det kommet inn jenter som blir truet på livet av foreldrene sine fordi de har fått en kjæreste, sånn som har blitt beskrevet her. Det er i andre, det siste prosjektet mitt, så er det også kvinner og barn som blir utsatt for ekstreme trusler og som må leve på skjult adresse. Sånn at det er fordi de har brutt med de normene som gjelder. Det var også, jeg begynte nesten å gråte når Shabana snakket om disse tre jentene. Den ene av jentene jobbet i mitt nærmiljø. Jeg snakket med henne hver dag. Plutselig var hun borte. Og jeg skjønte ikke noe før rettssakene var oppe. Og det satt jo en ny dimensjon. Altså, dette her er noe vi møter. Jeg møter i jobben min, jeg møter i terapien min, og jeg møter i dagliglivet. Så dette her er et fenomen som vi må ta alvorlig. Ofte så forveksles æresrelatert vold med vold utløst av personlig hevn og sjalusi. Det ser vi gang på gang i Norge. Vi ser forskere som skriver om drap og som tar feil. Altså det med æresrelatert vold er knyttet til et kollektiv, det er knyttet til en kultur, mens den personlige sjalusi og hevndrapet, det er personlig. Det er følelser i personen. Det er ikke noe som påtvinges personen utenifra. Det må vi lære oss til å se forskjell på, fordi det har noe med hvordan vi skal forebygge dette her. Og det som også er typisk for æresrelatert vold og drap, det er jo at på forhånd så avsies det en dom som ikke avsies av det juridiske systemet, men av det kulturelle systemet som har utviklet noen normer som gjør at personer påtvinges å handle, og at resultatet er en domsavsigelse som er ganske ekstrem. Vi har også hatt, altså i Norge så forsvant på en måte dette med æresrelatert vold med Magnus Lagabøtes lov for mange hundre år siden. Vi hadde noen reminiscenser igjen av det i forbindelse med dueller som vi har hatt i Europa, men da var det knyttet bare til menn. Da var det menn som duellerte, og det var menn som ble drept, det var ikke kvinner. Det er viktig å identifisere og analysere æresrelatert vold og drap for å nedbygge de æresbaserte kulturene, for det er helt nødvendig. Vi må nedbygge kulturene for å komme ut av disse rammene. Vi må beskytte offrene, og vi må utvikle metoder for hvordan personene skal komme seg ut av æresbasert voldsopptrapping. Og der må samfunnet hjelpe til, og der er det jo dere som har jobbet med dette her, som har vært sentrale i å utvikle det. Ja, nå har vi fått en oppblomstring av kulturer som var altså før 1600-tallet og før 1200-tallet i Norge via emigrasjon. Og dette må vi gjøre noe med. Mediesituasjonen og reisemuligheter gjør det mulig at opprinnelseslandets normer og slektens straffemåter kan fungere aktivt i diasporaen og på siden av det nye landets lovgivning og verdier. Altså når man kan ha en direkte kontakt via medier, så kommer slekten inn på en helt annen måte og er med og bestemmer straffenivået. Det er også sånn at dette her har jo utgangspunkt i kulturer med lavt, hvor
de juridiske systemene, en rekke med ting innenfor for de vanlige samfunnsmessige organisasjonene ikke fungerer, sånn at straffenivået, utsette straff, det lagt til det kollektive, til familien og ikke til rettssystemet. Og det det som overført når en kommer i en situasjon hvor personer opplever, erfarer og definerer at noen har trådt over disse æresbaserte normene, så det familien, slekten og kollektivet som trer inn og bestemmer hva slags strafferammer og hva som skal skje i forlengelsen av dem. Når det gjelder den æresbaserte tenkningen, så ære er noe som tilhører mannen, men skammen tilhører kvinner. Og det men kvinner en trussel for mannen, fordi kvinnen utfordrer mannens ære. Det ofte kvinnene som påfører mannen æreløshet. Så derfor så må en passe på kvinnen og sanksjonere når hun gjør ting som påfører han ærestap. Og det jo sånn veldig uvanlig for oss. Når vi tenker ære, så tenker vi noe som har med moralsk integritet, og det gjelder både kvinner og menn. Men det gjelder ikke disse æresbaserte kulturene. Dette her også det samme som vi ser i gjengene. Det noen som men der ikke knyttet til at det kjønn. Det knyttet til at det medlemmer av gjengen som utfordrer andres ære og andres respekt, som ofte basert på fryktrespekt, og dermed så får man sanksjoner. Det ikke så mye kvinner som får sanksjoner, men det menn som får sanksjoner. Men vi ser også disse tingene ved at at det kvinner som en trussel mot mannens ære, det bidrar til at den får en sterk sosial kontroll. Det blir logisk å kontrollere kvinnen, fordi det hun som gir mannen ære. Det som også typisk ved æresrelaterte kulturer, det jo at når regler og normer brytes, så det ofte strenge sanksjonsmuligheter for å holde kontroll på personene. Og de kan variere ganske sterkt. Nå jeg vist kommet utenfor den der, så det ikke så farlig. Så hvis den kommer, skal vi se. En snakker om både innenfor både tyrkiske og kurdiske og egyptiske kulturer, så snakker en om bruker en ansiktet som for å vise at hva som skjer med æren. Altså en kan ha et hvitt ansikt, da har man æren i behold. En kan få et svart ansikt, og da da mister man sin ære. Og hvis man skal komme tilbake igjen til et normalt ansikt igjen, til et hvitt ansikt, så må man vaske bort det svarte. Og det der truslene og handlingene mot spesielt kvinnene kommer inn i bildet. Det kan også være handlinger mot menn, men stort sett så det kvinner som trusselen. Noen som faller helt utenfor, det gjelder i alle æreskulturer som jeg har kunnet se, det at homofile aksepteres ikke, og at de ødelegger hele familiens og nasjonens ære. Altså ikke bare familien, men også nasjonens ære. Vi har også ære som mer positiv, som basert på ulike atferdsformer, som gjestfrihet, det å være modig, det å gjøre gode handlinger. Men der ser man ikke disse truslene, en ser ikke sanksjonene i etterkant.
Og det er jo ikke noe som vi ønsker oss å endre. Det er også sånn som ble nevnt her, at alle kvinner i familien eller i slekta kan påføre patriarken, som er ofte den eldste mannen i familien, æresløshet. Det er kone, det er døtre, det er søstre, det er kusiner, det er barnebarn og så videre, så alle blir tatt med. Selv om ikke de har gjort noe, så kan de, som du nevnte, bli drept alle sammen, eller bli utsatt for ulike typer strenge sanksjoner. Kvinnen har ikke ære, men hun kan kun være ærbar. Men det er hun som eier skammen. Og skammen er egentlig en buffer, et stengsel som skal hindre at hun involverer seg i atferd eller med personer som truer mannens ære. Det er altså en sånn reguleringsmekanisme, et stengsel for å utføre visse typer atferd. Gutter kan også være... Det kan dreie seg om en buffer med kontakt mot gutter, men det kan også være knyttet til hvordan hun kler seg, som vi ser nå med hijab-debatten i Norge. Den er bredere enn knyttet til ære. Jeg kommer akkurat fra USA nå, og har vært der i 14 dager. Jeg prøvde også å se hvor mange som brukte hijab i New York når jeg var der, og i Philadelphia. Jeg så 3 stykker som gikk med niqab i Philadelphia. Jeg så ingen som gikk med hijab i New York. Og jeg så ingen barn med hijab. Sånn at det er knyttet i stor grad til europeisk kultur. Og når jeg spurte forskerne som jeg hadde kontakt med der om hvorfor dette skjedde, så mente de det hadde noe med å opprettholde sin egen kultur i Europa, være synlig som en egen gruppe, og at det var en politisk handling i mye større grad enn det der i USA. Det har vi ikke undersøkt, så jeg skal ikke si så veldig mye om det. I Norge så er æresbegrepet mer omfattende enn det er i æreskulturene. Der er det veldig konkret og veldig klart definert. Og vi snakker heller om verdighet. Og det er sånn at jeg jobber terapeutisk med gutter fra gjeng, spesielt gutter det dreier seg om, så jobber jeg mye med det å bryte ned æresbegrepet som de har, og bygge opp et verdighetsbegrep. Det skjønner de, og særlig hvis jeg kan bruke film eller... bøker eller andre ting som har med kultur å gjøre. Den er også, når det gjelder ære i æreskulturen, så er den veldig ytrebestemt. Den har noe med hvordan en oppfattes. Og så er den også ofte knyttet til ryktespredning. Det er ikke sikkert at det har skjedd, men det er rykter i miljøene som gjør at personer må passes på. De må se hvor de er på trikken, så har man folk som jobber på trikken, på bussene, på forskjellige steder, i taxiene, og så passer man på, fordi det har begynt å bli rykter. Det som er knyttet til sanksjonene, det er jo at det finnes æreskodekser. Det er det samme som vi finner i gjengene. Og de angir konkrete normer som personen må forholde seg til, og innebære overvåkning, som jeg sa, og for å identifisere brudd. Og det er med disse ryktene som er utpreget i miljøene. Og det er noe som det er viktig også jobbe aktivt med, disse ryktene som går rundt i miljøene. Og brudd på normer, det medfører sanksjoner, og ofte sterke sanksjoner. Og kun gjennom definerte sanksjoner kan skammen vaskes bort og ansiktet bli hvitt igjen. Reglene de angir ganske grov vold, som drap som har vært tatt opp her, men også andre former for vold. Ulike former for tvang. Ved brudd så er det sånn, det som er vanlig, det gjelder ikke alltid, fordi det er ikke alltid en har en stor familie rundt seg. Men stort sett så dreier det seg om at slekta samles til et møte, hvor en diskuterer hva slags type sanksjoner som skal være til stede. De har, som jeg nevnte tidligere, kan ha med mediene å gjøre, sånn at den kan ha kontakt over mange lange avstander. Og
personer i opprinnelseslandet kan presse avgjørelser til grov og undertrykkende vold, utestengelse, som ikke har noe med normene i det samfunnet som personene lever i. Og dermed opprettholdes og videreføres kulturer som vi er middelalderske, som er gammelmodne, og som vi helst ikke vil ha. Når straffen innebærer kriminelle handlinger som vold og drap, så velges ofte gutter som er under den kriminelle lavalder som utøver. Det kan også bestemmes at volden utøves i opprinnelseslandet, ved at personene tas med på en reise dit, fordi det er lettere å unngå straff. Sånn at dette her er kyniske beregninger i forhold til om man skal straffes eller ikke. Og dette vil si at æresbasert vold representerer veloverveid, overlagte, organiserte kriminalitetsformer. Og jeg er ferdig. Og dette her er noe som engelsk politi har grepet fatt i etter at Jia Khan laget den filmen fra det kurdiske miljøet med æresdrap, og hvor han hadde politiavhørsopptak som gjorde at den kunne følge dette her sentralt. I Norge så har vel ikke politiet vært så tydelig på at det er en organisert kriminalitetsform. Men det skiller den fra vanlige sjalusidrap og hevndrap i Norge. Hva er så omfanget? Og det vet vi lite om, fordi vi har ingen egen kriminalitetskategori for æresvold og æresdrap i Norge. Vi har begynt også å registrere hatkriminalitet. I Sverige så har det foretatt en kartlegging av alle hvor den har gått inn i kriminalitetsregisteren og sett på. Og da fant den ut at over en toårsperiode så var det ca. 200 tilfeller av æresrelatert vold som var behandlet i rettssystemet. Og det var en økning på 50% fra siste året. De har heller ingen kriminalitetskategori som sier at det er æresrelatert, men de har gjort analyser via et etterforskningssystem og et system som også brukes i terapi, som kalles patriark, og hvor det er elementer som man ser på som gjør at man kan karakterisere det som æresbasert. En studie som ble gjennomført i et kompetansesenter som de har i Sverige, som har med æresrelatert undertrykking å gjøre, registrerte at det var 100 000 unge som lever under æresrelatert undertrykking i Sverige i dag. Og det er ganske sterke tall. En gjennomgang av disse sakene som hadde vært oppe, de viste at det var torturlignende vold, det var tvangsekteskap, det var noe de kalte for hverdagsære, som innebar trusler som begrenser handlingsrommet så sterkt at anmeldelse følger. Det kan være blant annet i form av retten til å velge en partner. Den viste at 3 av 4 hadde vært utsatt for vold og mishandling av de som var anmeldt, og at hver sjette har restriksjoner rundt skole og fritid. 50% sa at de levde under trussel om tvangsekteskap. Mange av dem var også menn. De registrerte at barn presses til å utføre vold mot en eller flere familiemedlemmer. Og mange av de som ble undersøkt rapporterte store lidelser i forlengelse av æreskulturen og presset de var utsatt for. Det var selvskading, det var selvdrapsforsøk, og det var angst og andre psykiske problemer. Jeg tror det er viktig, hvis jeg skal avslutte, at vi klarer å identifisere og gjøre analyser av handlinger som faller inn under begrepet æresrelatert vold og æresrelatert drap. Det har vi ikke klart å gjøre i Norge enda. Og ved å finne hva som er de sentrale risikofaktorene, hvordan det utvikles, så kan vi sette inn forebyggende tiltak. Vi må også se på det som vi jobber med innenfor forebygging nå. Det er sånn, det å finne fram til hva er risikoen, hvordan kan vi identifisere risikoen gjennom barns adferd for eksempel, og hva er behovene for de som utsettes for det, og så sette i gang tiltak i forhold til det.
Tusen takk for at du bidrar med kompetansen du har, Ragnhild. Jeg har jo det på innerlomma, så jeg kan bruke det når jeg vil. Men det er bare å spille inn hvis dere trenger mer informasjon. Ragnhild har masse kompetanse og stiller gledelig opp. Jeg begynte innledningsvis å si at dette, kanskje jeg skal gå på midten, eller så du får sett meg. Skal vi se. Jeg begynte innledningsvis å si at dette er ikke et norsk fenomen. Og det opplever vi stadig vekk. Nå har vi jo sosiale medier, vi har internett, og vi ser liksom over landegrensene at dette skjer. Og folk skriver om det, og det er et hett tema overalt. Det kan være litt skremselspropaganda, for da føler en kanskje at saken er kjempestor, og det er den. Men det også gir oss som jobber med det håp, for da skjønner vi at det er masse kompetanse der ute som vi kan dele. Erfaringer på kryss og tvers, nå er jo kanskje det nærmeste for oss er Sverige og Danmark. Og vi har vært så heldige at vi har fått med oss Gitti, som er med i den skamløs, la oss kalle det skamløs bevegelsen i Danmark. Hun er forfatter, blogger, debattant og masse mer. Hun har kompetanse herifra til månen. Og vi, altså jeg nesten måtte bønnfalle, for jeg har en venninne som kjenner hun, som bare kan vi få hun inn her. Og hun stilte opp gledelig, og egentlig nesten på dagen så sa hun ja. Så vi er kjempeglade for at du er med oss og vil dele din erfaring. Jeg vil egentlig bare benytte anledningen og si vær så god. Funker mikken din? Hva sier du? Ja, men forhåpentlig virker den. Den virker. Tusen takk. Ja, men pæn god dag, og takk for invitasjonen. Jeg skal tale litt om hva der skjer efter man har tatt det oppgør. For 11 år siden, da det var jeg ble anbragt på krisesenter selv, fordi at jeg nettopp ble utsatt for æresrelatert vold, ekstrem sosial kontroll, det som jeg kaller for omsorgssvikt også, så skete der det, at det første jeg fikk å vite da jeg kom på et krisesenter, det var at jeg skulle ha et nytt navn. I forveien har man jo gjort det, at man, når man omsider gjør opprør, at man faktisk har sagt farvel og takk til sin familie. Man har faktisk fravalgt sin familie for å få frihet. Problemet er bare lett, at det oppgør man tar, tar ingen unge mennesker frivillig. Det er ingen unge mennesker i dag med krysskulturell bakgrunn, tverrkulturell bakgrunn, hva enn vi kaller det for, som gladelig sier farvel til familien. Det eneste man bare et eller annet sted vil gjerne ha, det er å kunne leve i fred. Problemet er bare, når man så blir anbragt på krisesenter, hvilket stadig vores, mange av våre unge, både her i Norge, såvel som i Sverige, såvel som i Danmark, og ja, resten av verden over, som, hvor der er krisesenter, hvor vi har fokus på denne her form for tematikk, der er det det første vi sier, som det er, at du skal ha et nytt navn. Allerede der ber vi om å ta avstand til deres opphav. Jeg heter Geti, jeg fikk det nye navn, der var Selina. Derefter så ber vi dem om å ha en dækhistorie. Vi ber dem ikke om å forholde sig til sin egen historik, vi ber dem om å forholde sig til en dækhistorie. Så det nye liv, de kommer inn i, det er også et dobbeltliv. Meget lige det, som de egentlig har flyktet fra. Og derefter, så er der ingen, der arbeider med familierne. Vi snakker om en familie, hvor der højst sannsynlig også er en mor, noen andre søstre, noen niecer, noen kusiner, som også lider under de samme problematikker, men som ingen arbeider med. Det vi gjør, det er faktisk, at vi fjerner det sunne element vekk, og lader den negative, altså den onde cirkel fortsette. Jeg fant selv hjem 6 år efter, at jeg tog et oppgør med min familie. 6 år hed jeg Selina. I 6 år var jeg komplett ensom. I 6 år hadde jeg faktisk intet nettverk av noe familiært. Og i 6 år var jeg hamrende forvirret omkring, hvem er jeg egentlig? Fordi jeg var for dansk til min afghanske verden, og jeg var for alligevel afghansk til den danske verden, hvor det var, at jeg hed Selina, men så så jeg sånn her ut. Ikke? Der er ikke mange, der hedder Selina og har mitt hårfarve, eller lignende, vel? Jeg fant hjem af ren og skær desperation. Det var ikke med min gode vilje. Jeg fandt hjem faktisk, fordi at det efterværende, der skulle have været med, det svigtede, men også at den form for mæling, der skulle have fundet sted mellem min mor og jeg de første 6 måneder. Ikke efter 6 år, men de første 6 måneder. Det fandt ikke sted. Og derfor, da det var jeg omsider fandt hjem, så var det ganske enkelt, fordi jeg stod på røven for at sige det som det er. Jeg stod uden noget sted at bo. Jeg havde alverdens økonomiske problemer. Jeg var på alle mulige måder en udsat borger.
Jeg gikk fra å være en mønsterelev i skolen, som arbeidet, som hadde riktig gode, som hadde riktig gode kompetanser og utsikter for fremtiden, til å ende på samfunnets bunn. Fordi man ikke formåede å si det her, det er et ung menneske som skal faktisk ha noe hjelp til å etablere noe ordentlig kontakt med sitt bagland, samtidig med å ha hjelp til å befinne seg i det danske samfunnet. Det er det vi gjør hele tiden galt. 11 år efter møter jeg stadig unge kvinner, primært unge kvinner, som har tatt oppgaver med familien, som er kommet på krisesenter, som har fått et nytt navn, som har fått egen leilighet. Når du spør dem, hvornår talte du sist med din familie, så sier de, jeg talte med dem, innen jeg flyktet. Vi gjør faktisk noen mennesker til noen eksistensløse vesener. I forveien har de svært ved å være til mellom to verdener, mellom to kulturer. Det vi gjør rett ofte med den måten vi håndterer det på, når jeg sier vi, så mener jeg som system, jeg mener som kultur, jeg mener også som vår måte å anskue de her mennesker på, og nå selvfølgelig med utgangspunkt i Danmark, det er at vi faktisk gjør dem til noen mennesker som ingen forhistorik har. Vi nullstiller dem, vi gjør dem faktisk til flyktning. Litt eller hva deres foreldre rett ofte også har vært. Da jeg fant hjem igjen, så møtte jeg min storebror for første gang. Den storebror som hadde utsatt meg for vold og for sosial kontroll. Den storebror som hadde tæsket meg fordi jeg gikk med runde øring. Jeg fant hjem sammen til den mor som i 3 år ganske enkelt ikke maktet å passe på meg i vårt barndomshjem, fordi at hun efter min far døde var enormt splittet omkring, skulle hun ta hensyn til min storebror, som hadde det svært, som var en rod, som var kriminell, som hadde brug for at han et eller annet sted fikk en identitet nu som mitt overhoved, eller skulle hun ta hensyn til sin datter, som var lillovlig dansk. Jeg rykket personligt på min mor og min storebror. Jeg rykket fordi at jeg blev der så også. Jeg tog kampen med min mor i 2 år. Et år ganske enkelt, hvis I vidste hvor mange skænderier jeg havde med min mor det første år. Fordi i 6 år talte vi ikke sammen. Prøv at forestille jer, når man så banker på en dør efter 6 år, hvordan det er. Det æder mag med lammene, kan jeg godt love jer for. Dernæst med min storebror ligeledes. Men det her, det er et utopisk tilfælde. Det er jeg godt klar over. Fordi i dag, alle de unge mennesker, som jeg er i berøring med, på alle mulige forskellige måder, hvad der gennemgående er kendetegnet ved dem, det er, at de er rådløse. De har ikke selv mulighederne for at etablere kontakt med familien, fordi der er frygt, fordi de har bragt enormt meget skam over sin familie, fordi at der er enormt store sår, der endnu står åbne, fordi de er blevet udsat for vold og svigt. Og så til med, så skal de også lige lære at finde ud af, hvad så nu? Hvem er man så? Og der har man så behov for, at nogle mennesker faktisk banker på ens forældres dør og siger, det kan godt være, at vi har fjernet, eller vi skal man sige, hjulpet din datter eller din søn med at flygte. Det kan godt være, at vi faktisk på en eller anden måde, ifølge dig, har frataget dig forældremyndigheden, forældreretten. Men du er stadig forældre. Du er stadig forpligtet på at forstå dit barn. I Danmark, jeg skal nok holde med tiden. I Danmark, for efterhånden 2 uger siden, kom en ny rapport ud fra Institut for Menneskerettigheder, som var baseret på blandt andet den empiri, der udgjorde rapportens udgangspunkt. Det var en masse anonyme beretninger, dilemmaer, cases fra integrationsvejledere fra landet over. Groft sagt, selvfølgelig med visse modifikationer, var konklusionen på rapporten, at når man som lærer eller generelt frontpersonal i systemet, hvad enten det lærer, sundhedsplejerske, sygeplejerske, pædagog, integrationsvejleder, støder på nogle æresrelaterede konflikter, kultursammenstød med nogle unge, så skal man ikke gøre forældrene opmærksom på det fra start. Jeg sad og var chokeret over, at man faktisk tyr til den slags konklusion, velvidende, at hvis du fra starten af sørger for at skabe rigtig god dialog med forældrene, og får dem til at forstå, at de har et ansvar i deres barns velbefindende, det går man væk fra. Og det er det, der er problemet.
Vi oppfatter foreldre til unge med minoritetsbakgrunn som værende noen der ikke kan tales med. Som værende noen der ikke kan, hva skal man si, nås ut til. Men helt ærligt, om du blir utsatt for omsorgssvikt fordi dine foreldre har et misbruk, eller om du blir utsatt for omsorgssvikt fordi dine foreldre sanksjonerer deg, fordi du forbryder deg mot æreskodekset. Omsorgssvikt og omsorgssvikt. Men det paradoksale er at vi faktisk gjerne vil tale med foreldre der døyer med et misbruk. Vi gir gjerne dem avlastningsfamilier, vi gir gjerne dem på alle mulige måter ressurser, men når det kommer til en familie med minoritetsbakgrunn som har svære utfordringer med å vareta deres barns tarv, så sier vi det er noen der ikke kan tales med, og den eneste løsning må være at vi hjelper den unge med å flykte. Det er en falliterklæring. Det er en falliterklæring, fordi i de 6 år jeg personlig hadde, hvor jeg var ganske enkelt ensom, der var jeg den mest utsatte pige for all verdens relasjoner. Jeg var den mest utsatte unge kvinne for all verdens negative ting. Og i dag, 11 år efter, jeg kan spotte en ung kvinne på 10 kilometers avstand, når det er hun er en pige, der er bortløpen, der er flyktet hjemmefra. Jeg kan spotte henne. Fordi at det er en sårbarhed, man går rundt med, som er i den grad farlig for en. Og hva der ydermere forkert ved den, det er, man faktisk blir stillet overfor det valg, som ens bagland et eller annet sted har tvunget en til å stille seg overfor. Man skal velge mellom en av verdenene. Nei, man skal velge å si, jeg vil gjerne stå i midten. Hvis mitt opphav er somalisk, pakistansk, afghansk, kurdisk, tyrkisk, whatever, det er mitt opphav, jeg anerkjenner det, jeg tar det der godt fra den. Jeg beriger mitt liv med det. Og hva min så fremtid er, det her i Norge, det her i Danmark, det her i Norden, det her i Europa, der tar jeg det. Og jeg har rett til å stå i midten. Det er det vi skal lære de unge mennesker. Men det gjør vi ikke. Og særlig fordi at når vi fjerner den unge, så kan den unge faktisk ikke rykke sin familie med. Da jeg flyktet tilbake, da jeg kom tilbake til min familie, så måtte jeg starte i år 0 med min mor. Men hvis man i løpet av 6 år hadde arbeidet med min mor, sideløpende arbeidet med meg, så kunne det godt være at det ikke hadde taget oss så lang tid å forsone oss, og men min case er enormt ideell. Herregud, jeg skal ikke brokke meg, det gjør jeg heller ikke. Vi er nødt til å forstå at den der etablering av de unge med deres familier efter et brud, er alfa og omega for fremtiden, hvis vi skal ha knekket koden i forhold til hvordan løser vi sosial kontroll. For kære venner, og jeg mener det med all respekt for jer alle sammen, og hele, alle de landes, hva skal man si, innsatser. De beste kulturkæmper, de beste til å sørge for at det her skrider frem, det er dem fra selve miljøet. Det er dem som tar et oppgør, som vi skal styrke på, klippe på, støtte og samarbeide med, og så sende dem tilbake i miljøene. For ellers så har vi for 11 år siden fjernet man meg. Hvis jeg ikke i dag var forsonet med min familie, så hadde det vært min 18-årige niese. Min 18-årige niese, som i dag også innrømmet, opplever diverse utfordringer, kvæg vores afghanske opphav, kvæg vores familier rundt omkring i verden, der har mange forskellige meninger om hvordan hun skal være. Hun var også endt det samme sted, nettopp med å flykte. Men hvorfor er hun ikke det? Fordi at hun har en moster, der kom tilbake, der sørgede for å stå ved hennes side og si til familien nei. Og det er det vi skal huske på. Det er den beste investering vi kan gjøre oss i det. Min appell til jer alle sammen er, og generelt hver gang jeg også er i Danmark og taler om det, husk på at intet menneske skal velge mellom sin familie og frihet. Og slett ikke unge, sårbare mennesker, som et eller annet sted hverken vil være dansk eller afghansk, eller hvor de end har opphav, men faktisk bare gerne vil være dem de nu er. Jeg vil bare gerne være geti, da det var jeg var 17 år. Jeg vil bare være social med mine venner, og samtidig anerkende og respektere mine forældres opphav, og dyrke min afghanske identitet. Jeg blev stillet over for det valg, at jeg skulle vælge mellem at være geti og leve den undertrykkelse, som jeg gjorde, eller at jeg kunne vælge at hedde Selina og være absolut rådløs. Når jeg ser tilbage på det i dag, så var det et eller andet sted et skridt frem og 2 skridt tilbage, jeg tog. Og det er igen et ideal tilfælde som mit, der står her og taler om forsoning.
Vi har kvinner som på 16., 17., 20. år ikke har kontakt med deres familier. Og så prøv å forestille jer, hvordan mønstret er i den familie. Det er absolutt ikke optimalt, og det gør bare at fremtiden står overfor de samme kampe, så hver gang vi anbringer en ung på krisecenter, eller fjerner den unge, og ikke har fokus for at vedkommende inden for de første 6 måneder skal ha etableret en kontakt med familien. Hva enn det er, det er bare telefonsamtaler, hva enn det er. Så sørger vi for at hver gang så vil der stå en pige fra vedkommendes familie overfor det samme valg igjen og igjen. Det er der ikke noen av jer der har interesse i, og det er absolutt heller ikke i noens favør, hva angår minoritetsungdommen. Er min tid gått nå? Takk. Tusen takk, Gitti. Det vi på en måte får bekreftet nå er jo at vi kan ikke bare symptombehandle. Vi tar jo disse jentene, vi klarer ikke å følge dem opp. Og da er det liksom å lave disse rollemodellene som hun snakker om, og sende de tilbake igjen som kan bane vei. Ikke bare hjelper vi familien, men vi hjelper også de neste generasjonene, for dette er ikke noe som stopper. Det er ikke sånn at du blir utsatt, og så stopper det der når vi fjerner det. Min lillesøster, min kusine, min, så bare fortsetter dette. Så vi er nødt til å angripe hele. Så vi tar med oss det du sa, Gitti, og vi vil gjerne bruke det mer, så du hører sikkert mer fra oss. Som jeg sa tidligere, så er det gjort masse allerede, og dette er ikke, som også Shabana sa, vi er ikke her for å liksom skylde på noen eller si velkommen etter. Det har blitt gjort masse. Og så er det jo en kunst av oversikt over alt som er gjort, og ha kontroll på dette. Og for å kunne jobbe videre, så er vi jo nødt til å vite hva vi allerede har, så ikke vi på en måte skal prøve å finne opp kruttet på nytt. Vi har med oss Anja Bredal, som er forsker fra NOVA, og skal hjelpe oss til å få kontroll på det som allerede er der ute, og kanskje hjelpe oss å manøvrere oss gjennom dette landskapet, sånn at vi kan på en måte videreføre det arbeidet der det er noen kanskje mangler. Det er jo det vi skal finne ut av i dag. Vær så god, Anja. Vi er litt forsinket, det må jeg bare si, så vi tar tida igjen i lunsjen, eller i pausen. Takk, takk. Funker den? Den skal funke. Ja, ok. Takk, takk. Skal vi se. Altså, denne her skal vist også funke. Ja. Tusen takk for invitasjonen. Det er en ny tid. Jeg er veldig enig med Shabana i det. Gratulerer med et kjempefint seminar som går inn i denne tiden. Noen begynner nå. Andre setter inn et ekstra gir og går videre fremover. Noen av oss har holdt på med dette en stund. Andre er nye. Og jeg tenker at det virkelig er en ny tid. Men vi må også se oss litt tilbake. Og se. Eller til siden. Det jeg har blitt bedt om å si noe om er hva slags tiltak, som det heter, som allerede eksisterer, hva som allerede gjøres. Det er jeg veldig glad for. Fordi at til tider de siste ukene og månedene så har jeg jo lurt litt på hva det er som foregår. Når noen kan få seg til å påstå at ingenting skjer. Jeg skal avslutte også med kanskje problematisere litt mer hva dette med tiltak egentlig er for noe. Hva snakker vi om? Hvorfor er det viktig med tiltak? Og hva er et tiltak i denne sammenhengen? Men først så tenker jeg at jeg har lyst til å kanskje, vet ikke jeg, banne i kirka eller provosere litt. Jeg opplever at den siste tiden har vært lansert en del myter, eller halvmyter, og at disse mytene kan være farlige, er min påstand. En myte er at ingen politikere tør å snakke om dette, unntatt jeg som snakker nå. En annen: ingen gjør noe, unntatt vi som er her nå. Straffeloven fungerer ikke. Det er ingen saker, det er for høy terskel, ingen blir dømt, det er ikke strengt nok, vi ser store økninger i statistikken fra hjelpeapparatet på at folk søker hjelp. Det betyr at det ikke nytter det vi har gjort. Til tross for alle disse tiltakene vi har hatt, så skjer det jo ingenting i miljøene. Det skjer ingen endring. Endring skjer ikke fordi tiltakene ikke er gode nok, de er ikke treffsikre nok, og så videre og så videre. Det er noe feil med tiltakene.
Dette er et nytt og vanskelig tema. Disse handlingsplanene vi hører om har jo ingen konkrete tiltak. De fokuserer bare på kompetansebygging, seminarer og konferanser. Jeg sa myter eller halvmyter, for det er jo ikke det at dette er helt 100% feil. Men jeg mener at det er mye som er feil her, og at det er farlig hvis vi produserer denne virkeligheten. Og hvorfor er det farlig? Jo, fordi at det skapes inntrykk av at verden ikke går fremover. At motstand og det som faktisk har vært gjort ikke nytter. Det er kjempefarlig å skape det inntrykket. Det usynlige av den kampen som har vært gjort, og det usynlige av også resultatene av den kampen. Og det er kanskje farligste med det, er at det gir et inntrykk av at det ikke er hjelp å få. Jeg skal komme litt tilbake til det. Jeg mener at Iram sin film og det bildet som gis av barnevernet der, ja, det finnes sånne barnevernstjenester i dette landet, men det finnes faen med også barnevernstjenester som er et hav langt unna og kommet så mye lenger videre enn de der litt parodiske damene med sånne lilla sjal som satt der og snakket om dialog og hva det var de snakket om. Så det Dana sa om håp, vi må også snakke om det som funker, det som blir gjort, de som får hjelp, fordi at vi må gi håp til de som trenger å komme seg ut av det de er inne i. Ok. I nyere tid så har vi visst om, på den offentlige dagsordenen, visst om tvangsekteskap siden 1992. Hege Storhaus stor reportasje i Dagbladet om Sima, tror jeg, var dekknavnet den gangen. Den første, men det er helt klart at gjennom mange år, og særlig på 90-tallet, så var dette tema som dukket opp en gang iblant, typisk i media, fordi at det var et eller annet case som ble avdekket, fordi at det skjedde noe dramatisk, og Shabana og andre har allerede nevnt en del av disse sakene. Nadia-saken var også en sånn sak. Det har vært et betent tema. Det har vært veldig vanskelig å snakke om. Og noen har fått masse pepper. Og noen har blitt, eller mange har blitt beskyldt for rasisme, og blitt tiet, blitt skamlagt, og så videre. Særlig på 90-tallet og 2000-tallet. Men den tausheten som har vært fra blant annet politikere, som er helt reell, har ikke bare vært fordi at de ikke har turt, det har også vært fordi at de ikke har brydd seg. Og det er ganske viktig, at vi ikke nå hjelper masse politikere med å rehabilitere seg, at de egentlig har vært kjempeengasjert i dette temaet i 20 år, men de har bare ikke turt fordi at de blir beskyldt for å være rasister. Den skal vi ikke kjøpe. Manglende interesse for vold i nære relasjoner, vold og tvang i familier, herunder dette, det har vært et problem generelt blant norske politikere, vil jeg si. Også her. Særlig selvfølgelig har dette vært vanskelig å snakke om, men det handler ikke bare om å mangle mot, det handler også om mangle interesse. Det kan jeg si, for jeg har holdt på med dette 20 år. Det startet med tvangsekteskap, fokus utvidet seg gradvis. Kjønnslemlestelse har også vært et tema. Æresrelatert vold, og etter hvert så har man særlig gjennom praksis, gjennom hjelpearbeidet, sett at det handler om et mye større repertoar av kontroll, begrensninger som er helt utenfor det vi kan akseptere i norske samfunnet. Og så har man jonglert og prøvd seg frem med forskjellige begreper. IMDi, som hadde en sentral rolle, begynte å snakke om ekstrem kontroll. Den forrige regjeringen valgte begrepet alvorlige begrensninger av unges frihet, og den nåværende snakker om negativ sosial kontroll, blant annet inspirert av skamløsbevegelsen og også Danmark. Negativ sosial kontroll er ikke nytt på den politiske dagsordenen, det er bare helt noe annet. Og det er ganske viktig å få fram. Ok, det vi snakker om, vil jeg påstå, er et modent fagfelt som har blitt bygd opp over tid, ved hjelp av mye engasjerte folk, press nedenifra, ovenifra fra siden, modige, men også energiske og dyktige fagfolk, politikere og så videre.
det som er et, en utfordring er at dette har vært et felt for en tematikk for spesielt interesserte. Også spesielt modige, men veldig mye spesielt interesserte. Det har vært et, en godt skjult hemmelighet for en del folk, tror jeg. Og det som er en viktig utfordring nå, er å løfte denne tematikken videre inn i det vi kan kalle de ordinære hjelpetiltakene, hjelpeapparatet, systemene, forvaltningen og så videre. Det er det viktig å gi drahjelp til. Vi er ikke startgruppa. Vi må passe oss for å gå bakover. Vi må gå fremover. Policymessig så har vi altså hatt handlingsplaner mot tvangsekteskap og etter hvert også disse andre temaene, det bredere feltet, siden 1998. Og Erna Solberg har helt rett i å ta æren for den. Det var hun som tok initiativ til det via en interpellasjon på Stortinget, der hun var stortingspolitiker. Så kom det en kraftig omdreining etter kjølvannet fra Dime-drapet. Så kom det et nytt krafttak 2008-2007, det vil si den gangen man diskuterte 21-årsregel mot tvangsekteskap i utlendingsloven. Det var utlendingslovutvalget som diskuterte det. Masse trøkk. Jeg har aldri fått så mange henvendelser fra blant annet politikere om forslag til tiltak mot tvangsekteskap, fordi at man ønsket ikke denne 21-årsregelen. Jeg ble bedt, jeg skal ikke nevne navn, men jeg ble bedt på kaffe av en politiker som var plutselig ekstremt opptatt av tvangsekteskap. Så hadde det seg sånn at det ikke ble noe av den kaffen jeg har siden aldri hørt fra den politikeren når det gjaldt tvangsekteskap. Men han var veldig imot 21-årsregel. Men i den handlingsplanen der, så kom noen veldig store, viktige, spesifikke ordninger som jeg skal snakke om to sekunder. Og så har vi fått flere løpende handlingsplaner. Og handlingsplaner er gode verktøy for å sette agenda, for å koordinere tiltak på en flersektoriell sektor, og for å få penger for så vidt også etter hvert til disse tiltakene. Jeg har lyst til å snakke litt om hvilke tiltak vi har. Kan noen gi meg et glass vann, for jeg begynner å gå tørr? Takk, jeg skulle tatt med meg vannflasken. Jeg har lyst til å snakke litt om lovverket, fordi at når det er snakk om nye tiltak eller tiltak, så er det ofte lovverket man skriker opp om. Og det var litt useriøst, men jeg har lyst til å polemisere litt med det, fordi at jeg opplever at det er en slags det er en konstruksjon der ute om at tiltak handler ofte om lovverk. Det handler ofte om å forby noe, eller straffe noe hardere, straffe mer. Men i hvert fall så er det faktisk sånn at Norge lenge har hatt det mest avanserte lovverket mot tvangsekteskap. Vi var veldig tidlig ute med å forby eller ha en egen straffebestemmelse mot tvangsekteskap. Også en egen straffebestemmelse om såkalt barneekteskap. Det vil si at ekteskapsinngåelse eller når noen gifter bort noen under 16 år, så blir det per definisjon definert som tvangsekteskap, uavhengig av hva den personen selv måtte ønske. Men det skal jeg komme tilbake til. Dette skal jeg ikke snakke så mye om. Jeg skal bare si at vi har bestemmelser i utlendingsloven. Vi har bestemmelser i ekteskapsloven. Barnevernloven, barneloven og krisesenterloven er også viktig å nevne, fordi at dette handler om vold i nære relasjoner og personer som trenger å komme seg i sikkerhet raskt. Men jeg skal si litt mer om straffeloven. Som sagt, tidlig ute med egne bestemmelser. Jeg har tatt med denne formuleringen som nå denne straffebestemmelsen har i den nye straffeloven av 2005, som trådte i kraft i 2016. Og jeg har markert her for å vise at denne straffebestemmelsen inkluderer psykisk tvang. Og det er veldig viktig å få med seg. Ikke minst Jan Bøhler, som her forleden skrev at vi trenger en ny straffebestemmelse. Og i forbindelse med følgeevalueringen av den siste handlingsplanen, eller forrige handlingsplanen, som jeg og noen kollegaer har jobbet med de siste årene, så gjorde jeg en gjennomgang av rettspraksis. Denne bestemmelsen er blitt brukt. Den er blitt brukt i litt forskjellige saker.
type saker, men også der det har vært psykisk tvang. Også en sak der det bare var psykisk tvang. Og sosial trussel om sosial utstøtelse, for eksempel, typisk, du er ikke min datter lenger hvis du gjør sånn og sånn, er noe som retten, og som ligger i forarbeidene, skal være en del av dette bildet, og som retten også tar hensyn til når de håndhever denne loven. Og det er veldig viktig. Det er viktig å si til jenter og gutter, det er viktig å si ikke minst til foreldre og alle andre slektinger, og det er viktig å si til politiet og påtalejuristene at denne loven her er fullt mulig å bruke. Denne loven skal vi bruke, og vi skal bruke den mer når, når det er kommet så langt. Og den må gjøres kjent fordi at lovverket oftest eller har en veldig viktig forebyggingseffekt. Det er derfor vi har lover helst også. At vi skal få folk til å slutte med det som er straffbart. Og så et godt eksempel på at vi skal gå videre, komme med adekvate forslag til å endre lovverket, tette hullene, er at som mange av oss har sagt i noen år nå, og som regjeringen har sagt at de skal utrede og gjøre noe med, vi trenger også å inkludere religiøse ekteskap eller religiøse utenomrettslige vigsler i den straffbestemmelsen, sånn at de som tvinger datteren sin til å bli gift bare religiøst, men som for henne ikke vil være bare, fordi at alle vil se på henne som gift, og hun tvinges til å leve i et samliv med en mann, det skal også dømmes fullt ut av denne paragrafen. Og så er det viktig å peke på at vi har andre gode bestemmelser når det gjelder vold i nære relasjoner. Der har Norge sammen med Sverige vært verdensledende når det gjelder gode bestemmelser som er favnet bredt av ulike former for illegitime praksiser. Og frihetsberøvelse, tvangsparagrafen generelt. Så har vi gjennom handlingsplanene, gjennom press fra de spesielt engasjerte og dedikerte, gjennom press fra aktører i mediene og fra sivilsamfunnet, så har vi etter hvert fått en del helt konkrete særordninger eller spesielle tiltak for denne tematikken og gruppa. Vi har et nasjonalt bo- og støttetilbud for unge kvinner og menn over 18 som bryter med familien, enten de lever med veldig høy grad av sikkerhet eller ikke så høy grad av sikkerhet, apropos det Gjetti snakket om, som jeg er veldig, veldig, veldig enig i. Vi har, som en del av det nasjonale bo- og støttetilbudet, så har vi bokollektivet, som er representert her av leder Kristin Mettenes, som har startet og ledet det tilbudet som nettopp hadde et 10-årsjubileum, og som er også en godt skjult juvel. En grunn til at det skal være litt godt skjult er selvfølgelig at de som bor der noen ganger, eller skal helst ikke, de lever i skjul på sett og vis, men min opplevelse er at bokollektivet jobber veldig bra ut fra samme prinsippene som GT er opptatt av. At man skal ikke skjule seg unødvendig, og man skal ikke tvinges inn i et nytt dobbeltliv. Jeg kunne snakket mye om det. Så har barnevernet hatt et særskilt plasseringstiltak, altså dedikerte fosterhjem som får spesiell opplæring. Det har gått litt i stå, men der ligger det inne i handlingsplanen at det skal evalueres og forhåpentligvis rustes opp. Patriark, Katrine Lise og Gro. Her sitter det folk fra prosjekt November på Stovner som jobber med patriarkvurderinger, altså trusselvurderingsverktøy og sikkerhetshåndtering. Det er det flere og flere i politiet som gjør. Men der gjenstår det en del. Vi har de vanlige sikkerhetstiltakene som ligger inne når det gjelder vold i nære relasjoner og andre trusselutsatte. Vi har organisasjoner som jobber spesielt med denne gruppa, som Røde Kors-telefonen og for så vidt Safe, som jeg ikke har tatt med her, som får støtte fra det offentlige. Og vi har støtte til diverse organisasjoners endringsarbeid. Så har vi de store, tunge ordningene som godt kan bli tyngre. Minoritetsrådgivere i norske skoler, videregående skoler og noen ungdomsskoler. Det har gått litt frem og tilbake på hvilke trinn man skal ha de. Og det er fremdeles sånn at det er en midlertidig ordning som stadig vurderes om man skal ha den eller ikke ha den. Det som er
det tenker jeg et godt eksempel på en ordning som kom i 2008, som har vært en midlertidig ordning. De som har de stillingene har hele tiden fått fornyet kontaktene sine, som er i seg selv et problem for de. Men det er en ordning som jeg mener fungerer veldig godt. Den har hatt, den har blitt evaluert og fått gode skussmål. Det som er problemet med den, utfordringen med den, er at utdanningsmyndighetene vil egentlig ikke ha den. For de vil ikke ha spesielle ordninger for spesielle grupper. Og det er veldig bra, det kan jeg også være enig i. Men da må de stille opp med kompetansebygging og inkludering av disse perspektivene i rådgiverutdanningene, i helsesøster, funksjonen og så videre. Så den dagen skolene og utdanningsmyndighetene står topp rustet til å ta inn denne problematikken, så trenger vi ikke egne minoritetsrådgivere. Men så lenge vi ikke er der, så trenger vi de. Og da må de gjøres mer permanente og utvides denne ordningen, og ses i sammenheng med alle de ordningene som nå bygges opp i skolene. For det er der vi må være, tenker jeg. Vi må være der ute og forebygge. Først og fremst, men også hjelpe enkeltpersoner å sluse de videre, nettopp sånn som minoritetsrådgiverne jobber. Integreringsrådgiverne ved 4 utenriksstasjoner gjør en kjempejobb i forhold til veldig mye av denne problematikken. Og det nasjonale kompetanseteamet, som har eksistert i mange, mange år, og som etter hvert har profesjonalisert virksomheten sin, og i triangelet mellom UD, OBS, konsulærseksjonen, integreringsrådgiverne, stasjonene ute, og kompetanseteamet, der skjer det mye, og der er det mye spisskompetanse på å jobbe etterlatte ungdom hjem, kvinner som har blitt dumpet, jenter og gutter som blir utsatt for tvangsgifting. Her skjer det mye. Det er fremdeles ting å gjøre når det gjelder lovverket, men det er finurligheter rundt tolkningen av barnevernloven, skjønnet som utøves i passloven, og så videre og så videre. Men her er det mye på plass, som bare skal raffineres og brukes. Sylo, som mange av dere kjenner, første gang jeg møtte han, det var når vi hadde sånn, når det var snakk om disse tiltakene for å, i forbindelse med 21-årsregelen, i 2006, tror jeg. Jeg har lært han begrepet tiltaksonani. Men her tenkte jeg, siden jeg skulle være på sånn strømming, at jeg skulle velge tiltaksmani. Og jeg vil provosere dere litt. Hva er et tiltak? Hva er et modig, treffsikkert, hensiktsmessig tiltak? Skal vi foreslå en ny straffebestemmelse? Skal vi foreslå høyere straff? Skal vi foreslå en ny ordning som gjør at kanskje de gamle blir borte fordi at de virker så lite sexy eller kjedelige, og de har angivelig ikke virket? Det siste skal vi i hvert fall passe oss for. Før vi lanserer, jeg mener et prinsipp må være, før vi lanserer et nytt tiltak, så må vi sjekke om det eksisterer fra før. Og så vil jeg komme til slutt med noen utfordringer. Ikke undergrav, som sagt, ikke undergrav det apparatet som er på plass, selv om det kanskje virker litt kjedelig, og selv om du som politiker har behov for å markere deg med noe nytt og sexy. Det er ofte sånn at når noe nytt og sexy og dramatisk blir lansert, når lyskasterne slår seg neste dag fordi at media hopper videre på en annen sak, så blir det likevel ikke gjennomført, fordi at lovavdelingen i justis forklarer at det er faktisk ikke mulig å få til. Vi lever i en rettsstat. Vi er en demokratisk rettsstat, så vi må hele tiden sørge for at vi har jussen vår i orden. Og ikke minst, vi lever i en velferdsstat med veldig gode ordninger, som til dels fungerer, til dels ikke har nok midler, og kanskje ikke nok kompetanse, men det å bygge opp rundt de store, tunge togene i velferdsstaten, det er sexy, altså. Det er viktig. Og jeg vil utfordre dere på, hvem er det som har mot til å foreslå flere helsesøstre i skolehelsetjenesten som et sexy, treffsikkert, kraftig tiltak mot æresrelatert vold? Det er modig, det. Ok. Dette er vold og tvang i nære relasjoner. Det er ikke mer mystisk enn det. Og det er ikke mindre viktig enn det. Sosial endring skapes på mange måter.
Jeg har snakket mye om hvordan staten er på plass. Staten kan gjøre en del, men staten har sine begrensninger, blant annet av juridiske grunner. Og sånn skal det være. Og det som har vært så utrolig bra de siste årene, eller siste året og siste månedene, er nettopp, som Shabana sier, at vi lever en ny tid. Det er en bredere mobilisering, flere på banen, og det mobiliseres på, stort sett, synes jeg, på en utrolig konstruktiv og løfterik måte. Helt enig at Iram Haaks prosjekt med nyansering, få fokus på foreldrene, GT, som også snakker om foreldrene, det er en viktig utfordring. Flere tiltak der hadde vært supert. Og nedenfra, fra siden. Og hvordan mobilisere konstruktive krefter i trossamfunnene kan være lurt, og da ikke bare blant muslimene, for dette skjer faktisk også i noen andre minoriteter som slipper litt billig unna, kanskje, av og til. Og hvordan få fram at det faktisk skjer endring. For det er det som er det som gir håp, tenker jeg. Og vi trenger det. Vi trenger både katastrofetenkning og drama, men vi trenger også det håpet som viser at det nytter. Og det gjør det jo. Både disse statlige tiltakene, og ikke minst det som skjer av mobilisering nedenifra. Som gjør at unge kvinner og menn kjenner seg igjen. Sant? Kjenner seg igjen i det der å stå og måtte velge, eller kunne stå i midten. Og som den forskeren jeg er, så vil jeg gjerne at folk skal gjøre leksa si. Ikke nødvendigvis lese alle rapportene som vi forskere har skrevet. Kanskje i hvert fall sjekke tiltaksforslagene våre. Men uansett da, sette seg litt inn i det som har skjedd. Både respekt for de som har gått foran, men for først og fremst, for å komme videre, komme to skritt fram og ingen tilbake. Bringe dette videre, bringe fagfeltet lenger ut, og opp og fram, og raffinere tiltaksapparatet. Og få flere med, få flere på banen, få flere foreldrehistorier fram. Få fram de historiene om all den endringen, alt det som en del foreldre svelger unna av kameler, men som de ønsker å skjule, fordi at de ønsker å bevare fasaden. Jeg vil ikke at vi skal oute konkrete foreldre, men vi er nødt til å få fram de historiene som viser hvor mange foreldre som har flyttet seg. Nettopp fordi at de ikke har satt den æren foran barna sine. Men de vil ikke snakke om det. Vi vil aldri få de til å snakke om det, for det ære handler om å beholde fasade. Så disse familiehemmelighetene som finnes ute, de må outes av forskere, av journalister på et mer, og av aktivister på et mer generelt nivå. Takk for meg. Tusen takk, Anja. Dette er veldig, veldig bra. Jeg har ikke hatt kontroll på alt som har blitt funnet opp, på alt som skjer, men det er veldig greit å vite at det er noen som har det, så vi kan bruke Anja til det. Jeg har hatt et ønske, og det signaliserte jeg til Marte ganske tidlig, at dette er ikke et norsk fenomen, dette er noe som skjer internasjonalt, og vi må ta tag i det. Og vi ble veldig fort enige om at da vil vi ha med oss ambassaden. Ikke fordi at det høres så fint ut, for det gjør det jo. Men også fordi at de har ekspertise i sine egne land. Kanada har vært kjempelangt fremme på dette. Vi ser at de tar integreringsproblematikken på en helt annen måte enn det vi gjør. Vi har mye å lære på mange felt fra de forskjellige. Skal vi se. Vi håper jo selvfølgelig at vi får en god oppskrift her. At vi klarer liksom å få nøkkelen. Og da kan vi jo liksom selge den videre, da, eller i hvert fall gi den vekk. For vi har et felles mål, og det er å hjelpe flest mulig. Jeg tror jeg bare nå, det som er litt kjipt, at nå må jeg ta det på engelsk, og det er ikke vel, det går bra. Ok. Barbara, are you here? Oh, you're here. There you go. We are very happy to have you with us, Barbara Mandel, counselor at the Canadian Embassy in Oslo, to share with us your Canadian responses and plans, and last but not least, her own insight. Barbara, the floor is yours. Does your mic work? Does it work? Does your mic work? I don't know. Is it working? Hello? Hey.
If not, use this. All right, thanks. Can you hear me? Great. Tusen, tusen takk, Dana. It's really a pleasure to be with you today. Thank you so much for the invitation. I'm going to be speaking to you in English. I'm sorry. I hope that's okay with everybody. Jeg heter Barbara Mendel, as Dana said. I'm here on behalf of the Embassy of Canada and the Government of Canada. In Canada, this issue is coordinated by the Public Health Agency of Canada, and they were very helpful in providing me with some of the information that I'm going to be sharing with you today. So many thanks again. This is a very timely discussion. Last week, on the International Day for the Elimination of Violence Against Women, the Prime Minister of Canada, Justin Trudeau, called such violence a violation of human rights. And an issue that affects us all. All of us share a responsibility to make sure women and girls have the respect, protection, and freedom that is their right. In June of this year, the Government of Canada adopted an approach called It's Time, Canada's strategy to prevent and address gender-based violence, including the type of violence we're discussing here today. The development of this strategy followed an extensive dialogue in which Canadians from across Canada, including survivors, frontline workers, researchers, and advocates, shared views about gender-based violence. The strategy is based on three pillars. These are prevention, support for survivors and their families, and promotion of responsive legal and justice systems. The strategy deals with the broad spectrum of gender-based violence, including honor violence. In Canada, as in many other countries, the term honor-based violence is in fact controversial, and many actually oppose its use for three reasons. First, the term honor-based may detract from the fact that family violence unfortunately remains a universal problem, and may place a disproportionate focus on the specific cultural subgroup involved in this particular subset of family violence. This focus, in turn, may inadvertently lead members of the public or the media to stigmatize an entire ethno-cultural or religious community by suggesting that they are associated with higher levels of family violence, which is, in fact, not supported by the statistics in Canada. Second, the term is controversial in Canada because of concerns that it may lead to negative stereotypes and erroneous beliefs that all families who care about honor support the use of violence to maintain that honor. Third, there are concerns that the term, honor-based, may inadvertently and incorrectly suggest that there's some legitimacy to the violence. Having said that, the term is used internationally by some academics, media sources, and various international institutions, including the United Nations. Furthermore, honor-based violence does have unique characteristics, as we've been hearing this morning, that are important to understand in order to prevent, intervene, investigate, and prosecute. As such, the term is used in Canada by various service providers and government officials, but within the federal government, which is the national government that I work for, the word honor is normally put in quotation marks to acknowledge that the term is problematic. And it's even in my remarks today. I'm not going to go like this every few minutes, but this is how we view it at the moment. Although not the case in Canada, some legal systems continue to provide certain leniency where violent crimes are motivated or committed in the name of honor. In Canada, there's no specific criminal offense of honor-based violence. Instead, the following criminal code provisions may be applied. These include, obviously, homicide, criminal harassment, uttering threats, assault, sexual assault, kidnapping and forcible confinement, counseling suicide, and abduction of a young person. Furthermore, Canadian law requires anyone getting married to be 16 years old or over. This minimum age also applies to anyone who is ordinarily resident in Canada when the marriage takes place outside Canada.
In Canada, honor-based violence is understood to be a form of family control. It can occur on a continuum. It might start with control, surveillance, emotional abuse, and lead to assault, killing, or forced suicide. It's not specific to any one culture, religion, or region of the world. It can be related to an honor code, as we've been hearing, which is a code of conduct that governs families and their behavior. Most families who abide by an honor code do not use violence. However, there are reports indicating that there are families or individuals in Canada who abide by an honor code and who believe that violence is a way to absolve shame when an honor code has been broken. Family honor in some traditional communal societies is integral to social and economic relations. When there's a belief that women hold the honor of their families, generally by complying with certain norms concerning modesty of dress or behavior, there is an expectation that the males of the family have control over the behavior of the women and their sexuality, and that honor-based violence can restore the family honor after it has been tarnished. If males are seen as not being able to control the women of their families, or where the females behave in a way that transgresses their expected code of conduct, the whole family will be considered to be experiencing public shame. In Canada, behaviors that might cause shame vary, but some examples have included disobedience toward the father or other male lead of household, relationships with males outside the family, and wearing certain types of clothing. Women and girls are predominantly the victims of honor-based violence. But in Canada, men and boys are also victims, in particular if they do not conform to male gender expectations or show themselves to be allies of women who transgress. Although honor-based violence is often committed by male family members, females, in particular older females, might also participate directly or indirectly. Additionally, it's been observed that there's a collective nature to the violence. There are often multiple perpetrators potentially living in different locations. It may look more like organized crime than a domestic dispute, and it tends to be planned and discussed in advance. The relationship prior to the violence may have been loving and nurturing. This can make it difficult for frontline service providers to anticipate that the same family members may be planning to commit violence or even murder to save the individual and family from the shame perceived to have been caused by that individual. The trigger for violence may be when people outside the family know about the transgression or the perceived transgression. This could include police, schools, children protection, or members of the community. So, what approaches in Canada are being taken to address this problem? Across the country, a number of organizations are taking action. For example, the Royal Canadian Mounted Police has an online course entitled Honor-Based Violence and Forced Marriage, which is available to all its employees. The national government has co-hosted a knowledge exchange with agencies and sub-national officials on protecting vulnerable children, including addressing honor-based violence. Also, the national government with the Ottawa, which is the capital of Canada, police services and the Ontario Crown Prosecution Services have given training sessions to Crown prosecutors, so those are government prosecutors, and victim services on underage and forced marriages, honor-based violence, and female genital cutting. Police forces in a number of other cities have also developed training programs. Global Affairs Canada, which is the Ministry of Foreign Affairs where I work, has travel advisory pages, which include information for Canadians who think they will be taken to another country for a forced marriage, who are at the airport, or who have already been forced to marry in another country. Social services
in a number of other cities across Canada, had developed a variety of resources to reach out and help those in need of assistance. For example, our justice ministry funded a family honor project in London, Ontario, the goal of which is to interrupt honor-related violence in families by improving services and responses. In the province of Ontario, that's the big province where Toronto is located, a justice education network has created a curriculum for our high schools on forced marriage, youth agency, and the culture of law. This education program includes 5 written modules and a graphic novel, and it gives students the chance to deepen their understanding of legal issues related to forced marriage, related to leaving home, the age of majority, the minimum age of marriage, and guardianship. And in the same province, a program called Outburst, Young Muslim Women's Program, is an award-winning program for Muslim women in Toronto who are breaking silence and speaking out about violence. This complex and multifaceted issue has required a similarly multifaceted response in Canada. The embassy has been pleased to share some of this response. As I mentioned, we got a lot of help from the Public Health Agency of Canada to prepare this information. And they wanted me to express that they're very grateful that Canada was included in the session today. And I just wanted to close by saying that we would be really, really pleased to put any practitioners or experts or anybody in touch with Canadian experts. I know our contact information, Bjorn Petter Hernes is here with me from the embassy. Both of us are included in the list of participants, and we would be delighted if anybody wants to reach out to us. Please don't hesitate. There are a lot of Canadians who are interested in what's happening in this part of the world as well. So thanks again, Dana. Tusen takk. Thank you. Just go like this. Thank you, Barbara. I'm so glad to hear that there are things happening across the borders and that we can work together in the future. Da går jeg tilbake på norsk. Det litt tryggere. Skal vi se. Nå det tid for en liten pause. Der kan fylle glassene og koppene med litt kaffe og litt drikke. Vi har litt frukt. Kanskje litt sødsager. Ja.